De av dere som leste VG i begynnelsen av denne uka, la kanskje merke til et bilde av to litt betuttede nederlandske jenter som sto og så på Morten Harket signere CD-er. Og ifølge avisen så var de skuffet over at han ikke kjente dem igjen, for de hadde truffet den for 2 år siden, og de ledet Ahas fanklubb i Nederland. You were disappointed because he didn't recognize you, were you? No, we didn't say that. That's not true. No, what we said is that we met him 2 years ago, and then, well, we didn't expect him to remember us. No, because he meets so many people. So. Yes, I guess it. But it's really nice to see him again. Yes, that was nice. Yeah. Yeah. And you even met him afterwards, didn't you? Yeah, we did on the street actually. So that was really cool. Nice, yeah. Du, Flor, du har til og med lært deg en del norsk og bor i Norge og studerer her. Ja. Har det noe å gjøre med at du er fan av Morten Harket? Ja, det har noe å gjøre med Morten. Ja. Jeg er Aha-fan siden jeg var 14, og jeg drømte alltid om å reise til Norge. Og da jeg fikk muligheten til å studere her, ble jeg kjempeglad. Og det er mye bedre også for fanklubben at jeg bor her, fordi vi får all informasjon fra Norge. Vaker du rundt i Oslos utesteder i håp om å treffe han, da, eller? Nei, jeg tror ikke at han går ut i Oslo. Jeg vet ikke, kanskje. Det er mulig, ja. How come you are here, Priscilla? Well, I heard Morten was going to be in your show. This is yours. Okay. I heard he was going to be in your show, and well, I also wanted to visit my friend Flor, so I thought this was the best time to come because I wanted to see him, of course. So. Som dere hørte, så forstod de jo ganske godt at ikke Morten kunne kjenne dem igjen, da de mente at avisa kanskje hadde misforstått litt grann, for de hadde full forståelse for det. Og Priscilla, hun hørte da at Morten skulle være med i dette programmet, så derfor er hun her. What is the ultimate dream? Ultimate dream, I think, would be to sit down and interview him, just like normal people. So that he would take time for us, so we could just ask whatever we want. That would be nice. What is it by this man that makes him this sort of an obsession? Well, first of all, he's got a great voice. I mean, he really is the best singer in the world, I think. And of course, he's very good looking. They like that, didn't they? We just fall in love with him because he's just so good. Ja. Altså, disse damene er rimelig fascinert av Morten Harket, da. Det er ikke å legge skjul på det. Nå vil jeg bare si til dere at han er nær. Det er like før han kommer. Han har solgt 60 000 av albumet Wild Seed. 20 000 singler. Han er nummer 1 på singel og albumlista. Morten Harket! Ja, dette var flaut. Ja, altså, nå nærmer jo Sveip seg slutt, men Morten Harket er vår gjest i Seinsveip, som begynner klokka 10. Men før vi går ut av Sveip, så har jeg lyst til å rote litt i postordreboksen til Hilde og gi deg en gave. En postordregave, så hvis du er oppe med litt tomsnakk. Du, altså nå fikk jeg veldig lyst til å stille et spørsmål. Hvor er de oransje buksene du har gått med på hvert eneste bilde i 1 år? De trengte en vask. Ja, det tror jeg. Det tror jeg, Morten. Morten Harket, jeg har lest i engelske aviser at du uttaler at du har en potens som er så fenomenal at den overgår den samlede brunsten i Grimstad omtrent. Ikke Grimstad, i England. England, ja. Ordentlig. Så det jeg fant i kassa til Hilde var en sånn sak. Nå har jo du flyttet til Norge med kone og barn og sånt. Dette er en madrassbro. Og i reklamen for denne madrassbroen så står det at du skal legge den mellom madrassene i dobbeltsenga. Det er sprekk. Så du ikke sklir ned i sprekken i tide og utide. Vær så god. Fant du den hos Hilde, sa du? I min kasse. I din kasse, ja. Han går og sniker der. Vi får bare la dem holde på. Vi er tilbake klokka 22.00. Det er vi. Med Seinsveip. Fortsett.
vi skal gjøre vårt ytterste for å fortrenge høstmørket en stakket stund, blant annet ved hjelp av noen sommerlige kulisser. Ja, vi har vært på Sløyden og snekret oss en tropisk norsk øy. Og snart skal vi slå oss der med kveldens hovedgjest, Morten Harket. Og han skal selvfølgelig by på smakebiter fra sin suksess-CD. Her kommer A Kind of Christmas Card. All you folks back home, I never tell you this. Not supposed to know where your daughter is. There are ways of life you never understood. It's right here, downtown Hollywood. It's afternoon at Sunset Boulevard. I got a stolen moment, tried hard to write a kind of Christmas card. But I'm burned out again tonight. There is fever in my veins. Mama, dear, all the love you gave, guess there's really nothing much to say. See, this place is as dirty as I feel myself. There are still some riches at the roots of hell. That evening prayer, those memories in my little bedroom, mama, on my knees. That's where I'm at, down in Los Angeles. Just think of the girl I used to be. You're my age ones, mama, 23. I can still hear some of the songs you used to play from that summer of love in '68. It seems it's turned into a winter of hate. And I'm burned out again. Just tonight, there'll be fever in my veins. Tonight, there is fever in my veins. So Svinger fælt om det. Den er ikke verst. Tror folk liker det, ja. Kom. Er det bare i Norge at den plata er så populær, Morten? Ja. Du, nå er du da på øya. Og vi har et fast spørsmål som vi har tenkt å stille alle våre gjester. Jeg har ikke fulgt med. Okay. Hva slags øy er dette? En tropisk norsk øy.
Parabol og alt mulig rart og noe i glasset. Ja, da. Men du, hvem kunne du tenkt deg å ta med på en øde øy? Hvem? Ikke hva, jeg kan ikke si gitaren, liksom. Nei. Nei, altså spørsmålet var Glem hvem? gitaren din for en gangs skyld nå. Adolf Hitler, tenker jeg. Ja, ålreit. Vi kan se hva vi kan få gjort med det. Da går vi videre, Hilde. Du synes ikke det er interessant, da? Hvorfor er vel det jeg ville klart spørre hvorfor. Hilde er ikke fornøyd. Nei, jeg synes det hørtes Syns ikke dårlig det var valg. noe å rippe opp i, ja, men ålreit. Nei, jeg har kanskje lært han litt om dominans, kanskje. Jeg vet ikke. Du har nå lærer bort der, mener du? Vi må innrømme at vi har snakket med noen folk som står deg rimelig nær, og bedt dem gi noen små, kjappe karakteristikker av deg. Og førstemann ut er Jan E. Hansen. Et stort og et lite hjerte. Han er et sånt menneske som gjerne redder livet ditt, men som glemmer å spørre om du vil ha en kopp kaffe. Hvordan skal vi tolke dette her, da? Det blir sånn, husker du ikke å sette på trakteren? Liker du ikke kaffe, eller er du for opptatt av å løse verdensproblemer? Får jeg ikke flere muligheter? Du kan komme med noe selv, da. Nei, jeg aner ikke. Altså, dette var jo Jan. Ja. Jan E. Fortjener han ikke en kopp kaffe? Jo, men han lager det selv. Han lager bedre. Nei, ikke bedre. Han lager mer kaffe enn meg. Hva krever du selv av en god venn? Jeg vet ikke om jeg krever noe, egentlig. Nå kom ikke her. Hvis du har en god venn, hva ønsker du han skal være for deg, liksom? Er ikke det nok, da? Jeg vet da, søren. Vi får høre om du er... Det har vel ikke med krav å gjøre, egentlig, i det hele tatt. Nei, det var kanskje feil ord, da. Ja, men du må jo bruke riktige ord. Ja, men hva skal jeg si, da? Hvordan setter du pris på at en god venn er? Ja. Altså, før dere nå havner i forliksrådet. Nei, men ja. Han sa du hadde et stort hjerte og et lite hjerte. Ja. Hva vedkjenner du deg av de to? Nei, det kan være riktig det med kaffen, altså. Det Men du, Det var det vi spurte om. ja, vi hører på hva Bjørn Eidsvåg sier. Og nå i det siste har han jo plutselig så bestemt seg for at han skulle lære seg å spille gitar og lage ting, og det er helt typisk at det får han til i løpet av svært kort tid. Altså. Det er noe han har hatt inni seg, og noe han har bestemt seg for å gjøre, og det gjør han bedre enn de fleste. Altså. Nå klippte du masse, tror jeg. Men du, det der går jo på den berømte gitaren din, for eksempel, da. Ja, den var jo berømt før meg, da. Men altså, du bestemmer deg for å lære deg å spille gitar, og gjør det. Nei, ja, det er mer et behov som dukker opp, egentlig. Jo, men du lærer deg det selv. Ja, det er ikke noen annen måte å gjøre det på, liksom. Jo, det er jo det. Altså, folk flest, de har jo enten en brevskole, eller de går til en som kan å spille gitar, eller... Du lærer ikke, unnskyld, dette er ikke noe angrep på brevskolen, men der lærer du bare å lese brev, altså. Men hos en bra gitarist, hva lærer du der, da? Der lærer du hva han er god til. Ja, det var for så vidt bra svart. Ja, men hvor går du hen for å finne grepene? Nei, det er bare bort til gitaren. Det er jo... Du må jo leite etter dem, ikke sant? Jo, det er klart Altså, du du må må jo bare lete. begynne et sted. Du må jo være nysgjerrig, det er jo det det handler om. Og så må du være veldig... Du må stole hvor mange 100% på deg selv. Ja, men... Nei, det har med å være nysgjerrig, nyfiken å gjøre, altså. Men hvor mange egg knuser du når du gjør sånne ting? Nå kunne jeg sagt mye stygt, men... Dette er et familie... Nei, Det er sikkert lagt seg, de minste nå, vet du. det tror ikke jeg, altså. De har sluttet å legge seg. Men altså, Take it from me. Men når du er den typen som er så målbevisst at du... Jeg finnes ikke Nei målbevisst. da, du er jo dratt opp fra rennestein, vi vet jo det. Men jeg er virkelig ikke målbevisst, altså. Nei, men hva skal vi kalle det? Ja, men ikke noe av det jeg gjør, alt for lite kanskje, vil mange si, av det jeg gjør er planlagt. Det er ikke der det kommer fra. Altså. Det kommer fra et behov som dukker opp, og jeg ser at dette trenger jeg å gjøre nå. Så det er en drift. Ja, En drift, ja, det er det. Ikke bare den andre driften, altså. Men Det er en av dem. Det finnes mange drifter, altså. vi har... Ja, men det gjør jo det. Jo, det er masse drifter. Dette er, ikke sant, media er Gitardriften. jo så flatt, vet du, at det handler bare om det.
Jeg prater derfor så blir dette så teit vet du, når du prater om ting i det hele tatt. Så trekkes det ut av sammenheng. Alt. Jeg foreslår at vi går hjem. Ja, vet du hva jeg foreslår? 1 minutts stillhet hadde vært veldig ålreit på TV. Det hadde det. Hva skal vi feire i det minuttet? Nei, ordentlig stillhet, altså. Men Hvor lang tid har vi her? Nei, vi har ikke noe Vi kan ta det i etterkant. Ja, vi tar det etterpå. Hvorfor er det ingen som gjør det? Jo, vi har tenkt å gjøre det. Kanskje vi skal sette Vi skal på... feire... I sending. Ja da. 1 minutts stillhet. 1 minutts stillhet, det ble et fast innslag, det. Vet du, da hadde du fått... Og nå... Morten har ikke... Fredrik Hauge. Ja, Han kjenner du. det kjenner jeg. Jeg kjenner han best fra fengsel. La nå han få prate nå. Ja. Nei, men Morten er også en gang imellom litt stor i kjeften. Igjen, kanskje noen likhetstrekk vi har, og det får man veldig på pokeren for i Norge. Og Morten har kanskje fått litt mer enn hva han har fortjent noen ganger. Det synes jeg absolutt. Hvordan er det med deg? Føler du deg av og til urettferdig behandlet? Nei. Jeg tenker på folk flirer litt av at du fiser rundt i elbil, og så harselerer avisene kanskje over et engasjement for Øst-Timor. Liksom, hvordan opplever du det? Nei, men det har ikke noe å si. Det røper jo bare uvitenhet, det. Det har med dem å gjøre, ikke meg. Altså, i den grad det er det. Det er jo... Alt står jo i en sammenheng, altså. Ikke sant? Hvis jeg har et engasjement, og du bare lukter på det sånn i forbifarten, så er det klart du ikke får med deg hva det handler om. Så det har liksom ikke noe å si. Livet i media og utenfor media er 2 veldig forskjellige liv. Men du lever jo et ganske intenst liv i media. Ja, det er først og fremst der det er intenst. Men når da aviser, journalister, kaller jeg for en posør. Hva skjer inni huet ditt da? Det går ikke inn, det. Det går ikke inn, det? Nei. Altså, dette må du ikke spørre om, altså. For det har med men det har helt jo andre spurt. ting å gjøre. Ja. Men dette har jo med medias behov å gjøre. Ikke sant? Media er jo ikke... Vi lever jo ikke i et fritt samfunn i den forstand. De er jo ikke en informasjonssentral. Altså, de er jo en kommersiell bedrift som tjener pengene sine på samme måte som alle andre bedrifter. Og det er først og fremst det de har. Det er det ansvaret de først og fremst har overfor sine aksjonærer, på samme måte som jeg har overfor et plateselskap. Så det er akkurat det samme forholdet. Det er bare at vi er ikke oppdratt til å forstå hva som er drivkraften i media i verden i dag. Så vi er veldig blåøyd, altså. Jeg foreslår at vi Gå videre. At vi hører på hva Det foreslår jeg i stad. hva Anette Stai har å si. Altså, man skjønner jo... Jeg skjønner veldig sjelden egentlig hva han mener. Jeg kan jo snakke med han, men jeg får liksom ikke helt fatt i essensen, altså. Vet du hva? Morten. Men hun er jo kvinne. Ja da. Nå, jeg vet ikke hvordan jeg skal tolke denne, hva skal vi si, trampeklappen. Men hør her. Hun er kvinne, altså det Ja, har med visst, det, det der er det er likt. sånn vi er lagd. Ja. Det er meningen, det. Ja. Det er noe av spenningen. Altså, Det er jeg hørte masse uttalelser om at du var helt umulig å prate med. Du begynner et sted, og så ender du opp i Stokmarknes hver gang. Og ikke én sammenhengende setning, ikke én klar tanke. Jo, Men alt jeg henger syns dette henger sammen. Du Det henger prater sammen, jo- men det tar lang Du er jo tid. klar som et egg. Ja, Ja, jeg syns, med det. jo, jeg syns du har sagt mye bra. Ja. Ja, skal vi det skåle synes jeg for det, også. eller? Skål. Skål. Syns du er flink. Jeg syns du har humor. Jeg. Ja. Oi. Og vet du hva? Vi har Det har Anette også. Vi har et fast innslag også i denne tropiske stemningen vår. Vi har en hai som heter for Fredag. Haien Fredag. Og den har vært ute og gått blant publikum for å samle opp noen spørsmål. Fra Sjoarararane. Der kjøpte den seg fast. Gikk på et rev. Det er ikke rart du har kappet huet han, jo. Og Jyskerev, eller var det reven til... Oi sann, så krasja vi med et kamera av denne haien. Hjemmesnekra. Der har vi den. Skal vi se. Få inn et par studiospørsmål. Hva vil det si? Ja, det vet vi jo ikke før vi får... Hvem er det som har kokt dem opp? Det er Nei, den... Hva kan du lure nå? Si Det er en her i salen som heter for Øystein, som lurer på hvorfor i H... har du lagt deg til pannelugg?
Ja, jeg tror ikke det så viktig. Jeg tror ikke det har med helvete å gjøre, for å si det sånn. Nei, men Svar på spørsmålet. Ja, nei, det er ikke noe svar på det. Jeg så på deg, og så tok jeg en kjapp. Tok du Hamar-varianten? Ja. Nei, det er... Men er det ny sveis for hver plate, liksom? Nei, men det er det i hvert fall ikke. Altså, Nei. Det er oftere, da. Det har jo vært indianerfletter og bakoversleik og ja, fremover. du kan ikke ha pannelø... Altså, jo, det kan du vel, men du kan ikke ha kort hår når du har langt hår. Altså, Nei, nettopp. du må ha orden på det når det er langt. Da flytter du det. Dette er jo veldig enkelt, altså. Ja, dette er enkelt. Kan vi la ham synge litt nå? Skal vi ikke få svar på? Var det ikke flere spørsmål? Jo, vi har jo kjempespørsmålet. Vi har jo en svær redaksjon som jobber mens vi sitter her og later oss. Ja. Og dette spørsmålet med å få Adolf Hitler med deg på øya, det har vi klart å løse. Ja, du verden. Men det tar litt tid. Ja. Det var litt vanskelig å spane opp, bokstavelig talt, så har litt reisetid. Men altså, nei, det ble ikke Adolf Hitler. Vi hadde faktisk bestemt oss før du kom, for Hilde hadde en klar tanke om dette. Jeg synes at på en øde øy bør du ha en vakker kvinne. Og hvem kan da være bedre enn moren til dine 3 barn? Camilla Malmquist Harket. Ja! Hei! Hei, Camilla. Jeg lurer på hvorfor du ikke svarte på telefonen. Du trodde hun satt vel forvart hjemme og så på TV? Ja, hun svarte i hvert fall ikke når jeg ringte. Og du skulle ringe og Og sjekke? barna sover ikke. Nei. Er det noen å passe på dem? Ja, jeg tror det. Ja. Camilla. Det er typisk Hilde, det her, altså. Nei. Hold nå meg utenfor. Dette er... Ikke bli sur nå. Du har uttalt at Morten Harket er sleip som en ål. Ja, just det. Hal som en ål, ja. Får jeg lov å blande? Ja. Nei, faktisk ikke. Nej, hal som en ål betyder alltså glatt som en ål, inte sleip som en ål. Då blir det lite fel. Ja, det blir litt, det er jeg enig med. Det er en viktig nyanse for seg. Ja, det er Han er det. glatt som en ål. Når smører seg med oljene sine om kvelden, er det da? Ja, och chokladmousse och allt det där. Nej då, men han är lite vanskelig att få tak i. For deg, ja. Ja, for han er jo i Japan eller i USA, eller... Så därför så kommer jag till såna här program för att få träffa honom då. Ja, koselig. Det er fint. Du har godt å være i Norge, da. Får du lyst til å gå og synge nå? Ja. Gå og gjør det det. kan vi, så kan dere prate Vi vil videre gjerne her. ha en sang. Vi vil ha sannheten frem etterpå. Ok. Spanish Steps. Must have been walking. I don't know this place. Somebody stop talking. Is it written in my face? Thought I'd never leave you. Thought I'd never dare. But I watched you going under. So far I could not bear. 5,000 miles I'm away from you, drifting by the Spanish Steps tonight. Guess you got my number. Guess you got my line. Guess you got my number. Should I be on your mind? Late at night, your footsteps, barefoot on the floor, tender eyes from sleeping in the darkened corridor. I come up the stairway, my naked enemy comes
stumbling towards me. Wish I could set you free. 5,000 miles I'm away from you, drifting by the Spanish Steps tonight. Guess you've got my number. Guess you got my line. 5,000 miles I'm away from you, sleeping by the Spanish Steps tonight. Guess you've got your number. Should I be on your mind? I'm not that hard to find. 5,000 miles I'm away from you, drifting by the Spanish Steps tonight. Guess you got my number. Guess you got my line. 5,000 miles I'm away from you, sleeping by the Spanish Steps tonight. Guess you got my number. That's it. Not that hard to find. 5,000 miles I'm away from you. You got my number. You got my line. Not that hard to find. Camilla, vad syns du om musiken hans? Jo, jag tycker den är jättebra, verkligen. Och han förtjänar den framgången han får här, det tycker jag. Men nå svarte du sånn programmet, sier sånn Ja. jättebra. Nei, jeg tykker- Men er det du spiller når du sitter for deg selv liksom, og skal høre på? Nej, jag klarar inte att spela hans musik riktigt för att det är för emotionellt egentligen. För mig. Så du spiller Sputnik? Ja, ungefär. Men du, fortell hvordan du traff denne... Tjeckerkarl. Ja. Det var på Schiphol i Amsterdam på en flygplats. Och han skickade faktiskt sin livvakt fram för att plocka upp mig. För han under hela turnén... Det var ett smart trick, alltså. Ja, det är sånt som det må vi notera oss. Nej, men han hade sagt nej under hela turnén och den här livvakten hade sagt att du ska plocka upp damer, det gör du inte själv. Utan det måste jag göra. Han har liksom gjort det åt andra då, och så. Och Morten har sagt nej. Är det så att jag vill ha damer så gör jag det själv liksom. Nemlig. Men så... Det var et ledig øyeblikk der da, hvor den grep fatt i det. Ja, men du så var det slutet på turnén och så såg han på Jerry, livvakten, och så sa han bara, han fick syn på mig där och så sa han, okej, gå och gör jobben din. Och Jerry liksom, nej men du, det här är inte din stil. Alltså, du skönner, det är liksom, ja kom igen då, gå och gör det du har snackat om hela turnén. Och så var det liksom bara, okej. Så gick han fram och ja, sa till mig då, det var något sånt, this guy, he wants to talk to you. Och jag liksom, nej, jag tror inte det liksom. Och sen så gick de ut en väg och jag gick ut en annan och så träffades vi faktiskt igen då i gaten för vi skulle till samma land. Vad sa han da? Hej, sa han. Koselig, hyggelig. Ja, det var sånn skikkelig, unnskyld meg, det här är lite pinligt. Men det var faktiskt väldigt koselig. Men kjente du da Morten Harket? Jag kände han inte, men jag visste vem han var. Alltså jag såg det då och livvakten frågade också. Men ser du inte vem det är? Varför säger du nej liksom? Och jag bara, jo, jag ser vem det är. Men så satt dere på flyet hjem sammen, og så etter hvert, ikke sant, for å gjøre en lang historie kort, så ble dere gift og har fått 3 barn. 3 barn sånn. Ja, bra jobba. Klemte ut dem. Må du få dratt ut den dobbeltsengbroen, så det ikke blir noe sprekk i... Hun har ikke sett den, hun. Nei, men den Kan får vise du deg den gjerne i etterpå. kveld. Det blir en fest. Vi har løsningen. Gruppgrej altså. Nei, men han kommer mye lettere til.
jag tror inte det behövs alltså. Det, Nei. Fan. Men altså, jeg har lyst til å spørre deg om en ting. Hvordan er denne posøren å ha med å gjøre i dagliglivet? Den vackra posören, ja. Alltså, Anette Stein sa ju faktiskt något väldigt bra där. Men alltså, det är det att han har väldigt mycket motstridigheter i sig. Massa känslor som river åt alla möjliga håll. Och det kan vara lite förvirrande kanske för honom själv och i synnerhet för folk runt omkring. Hjälper han mye til i huset, for eksempel? Nej. Nei. Nej, men han är inte hemma. Nej, så han kan ikke gjøre det. Midt oppi dette din karriere da, du er jo skuespiller. Får du tid til å, hva skal jeg si, selge deg selv, dyrke din karriere? Nej, inte att sälja mig själv. Jag är väldigt dålig till det. Men här är jag. Nej, men jag försöker nu att liksom komma ut och jobba. För nu har jag varit mamma i lite över 6 år. Men har du ikke, men har du fått noe tilbud også? Ja, jag har gjort lite reklam och lite sådana saker. Men så har jag en grej på gång som inspelning nästa år då. Och det är en krim heter det väl på norsk, thriller. Film? Ja, film ja. Och det kommer spelas in på Island och i Norge. Så det gleder jeg meg til. Ja, det er bra. Hva slags forhold har du til fansen? Vi møtte 2 av dem, 2 disiplinerte, hyggelige fans før i det forrige programmet. Ja. Kort, hva syns du om fansen hans? Det förhåller man sig inte till på något sätt utan det är bara helt neutralt för att det är en del som kommer till den här grejen och som han men de som tropper upp på dörra hemma och säljer ja, små brev och... det som provocerar mig som jag har känt nu att jag har kommit till en punkt där jag liksom bara och det är sådana som inte respekterar hans tid och som också inte respekterar mig och familjen att han faktiskt har en familj och liksom ställer sig på fötterna mina bara för att liksom men før du nå blir, det forstår vi veldig godt. Men før du nå blir så hissig ja, jeg kjenner det å slå, så hadde vi tenkt at vi skulle avrunde dette med en annonsering av siste melodi som var så full av innlevelse, ekte charm og ikke minst kjærlighet. At det gikk gjennom kamera og inn i skjermen. Ja. Da må du gjøre det. Okej. Då ska vi ta och lugna ner oss lite grann och lyssna till en vacker ballad från Morten. Lay me down tonight. Lay me down tonight, I'm falling deep. I am tired, now I'll sleep. So close my eyes and take me in. I'll leap into the night like wind. I leave my body, leave my soul. So lay me down, Father Lord. Lay me down tonight, my heart is weak. Much you give and much you seek. I'll fall into a sea of sleep, this sea of dreams so red and deep. I leave my spirit, leave my words, so lay me down, Mother Earth. Lay me down tonight, I'm giving in. Let the works of life begin. Your works of chaos, works of grace, creation, Lord, at your own pace. Word to flesh and flesh to word, Father, Lord.